Hei sann, og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Unnskyld at jeg sa det litt mange ganger. Så jeg lurer bare på om det er noen flere sesonger av I'm Frankie på Viaplay. Hvis det er det, lurer på om de kan legges ut snart med en gang, egentlig. Jeg mener ikke å mase på dere, da. Altså, jeg vil ikke gjøre noen sure eller lei seg. Så unnskyld for det. Dere kan skrive i kommentarfeltet hva dere tenker. Jeg tenker at jeg egentlig har lyst til å få fram alle sesongene av I'm Frankie. Så jeg egentlig kan se alle sammen, hvis det er greit.